I skogene nord for Kisa satt en gjeng vikinger ut på en ferd mot et ukjent mål. Etter en god stund kom de til Rundhaugen, men der var det ingenting av det de lette etter. De bestemte seg for å fortsette videre mot Odinshovn, Algarheim, og besøkte alle gravhaugene i Fonbekhaga. Men de fant fortsatt ikke det de lette etter. Så de måtte bare fortsette å reise. De fortsatte ferden mot Ullinshov og den store, mektige gravhaugen der. På et så mektig sted skulle man tro de greide å finne det de søkte etter. De sendte ut speidere i alle retninger. Men nei. Igjen, ikke det de søkte. En sliten gjeng med vikinger var nær ved å gi opp og ville bare gi det ett siste forsøk. De vandret inn mot Raknehaugen, som er den største gravhaugen av dem alle. Der fikk de øye på en mann som sto og trellet. Og høvding Bjørn spurte: Er det her det er sånn historisk familiedag? Og mannen svarte: Det blir i september at det blir familiedag her. Da var det bare å komme på noe å gjøre frem til dette skulle være. Så vikingene begynte å hjelpe mannen som sto og trellet. Og Heimdal klatret opp på haugen og blåste i signalhornet sitt, så alle skulle få høre at vikingene venter og gir dere en utrolig flott dag.